Well, amigos, her kommer resten av opptagene fra Puerto Morgan. Vi har ikke lagt musikk på. Kontentumlyden er alt der. Det er mye vindsus, det er helt typisk det stedet. Kjekt sted, men mye vind. Men det er flott der, altså, bare å se. Jeg kan litt mer kvinn. Nei, det var noen veldig fyrige gang. Hvordan så det her ut på turistene kom? Morgan i 1940.
høyt og lavt. Se det. Thank you.
Fine by. Skal vi ta oss se den der gamle ubåten en gang til? Og så snakkes vi i morgen. Ha en riktig god dag. Og så ikke glem den der uredigerte kanalen min på YouTube.